Du kjenner det. Tverfyr om vikene vil postkassen fyllt over løsingarbløven som du ikke verlig tørva. Du nøyst av beina 4 dagen stunden utan i høver at jeg var åpna deg. Du er ikke bi om deg, men korsten i ender kan biran av tøynon heron. Og samstund som løsingarbløven tinja ditt husarhald vi åneion eurote, så nøya det de eisne at lotek vi Øsle, som legger trust av heimsens skauer. Og i førjon 16.500 huske som flest ødel få løsingarbløv utboren kvarja viku i Arno. Etter en lowarmeting her hadde ikke vært tidsen for særlig om løsingaratøkon, få vi det minsta leie 6 løsingarbløv i postkassan om vikna. Det gjør til samans 105.000 løsingarbløv om vikna, eller nesten 5,5 million løsingarbløv om året. Og som du veist, vil løsingarbløv framleid ur treje, og til test krevst at trøvra felt. Vi har en stutta tøyfelt stauran parst av heimsens skauon, ser sterklige tropiske fromskaunen her har mett verur at helten longo horven, og sambar satellittmyndun til NASA øktest årlige avskauingen og tropenon i undanfarne av Tutsjo vid 22%, opp til 35.000 ferkilometer om året. Om hetta får fram i norra, heita einast 5 år er felt landsens trø. Hetta hever avleiingar. Olvar samasta tarra utdodjan og minking av løyfrøylen fjellbrøtne. Heimsens stånar av riktjøron til seg av fiske, fukle, sutjøron, frosk og skrytjøron minka om i helt mittel 1904 og 2012. Og størsta årsøkjen til test øying av tilalstøvån og ungkvar ved djørane. Drøy megin handan hesa øying mittel anna landbonaur og avskåing som mengan genga hånd i hånd. Tå at landbonaur øyer mest tilalstøv så eier pappursframlasla eisen så part i fedlingsne av heimsens skåen. 13-15% av felton trøvon for nemlig til pappursframlasla. Tui betur hette ikke neiut longur, tui posta hever tidsi sti til enn nemma og mera ungkvarvisvinnarliga løs. Bera, som samstunds en betre tjeneste. Av heimasynne bera.fo og i tilhørande appene kan du nå utkjøpes halda eia vi best og tilbånen og leggja ut innkjøp til rettes vi gauar samvisko. Utan åneiut eurot, øsl eller uikast til avskåing. Du kan sleita jøkken öll bløyene samstundes og finna just det der tørvar. Tuinar avgjerir hava tutning. Vel tui enn borardika framtøy og vent avskåing bætje vi bera. Ring til posta av telefonnummer 43200 i det og si nei takk til løsningar. Så venter vi gongen saman. Er du vi?